Velkommen til en ekstra ekstrasending av Kvaksrevyen med meg, Arild, i krise. Sendingen er i forbindelse med tapet av Skrumark Døks lykkeskylling, og det som blir beskrevet som det største slaget mot andebysk økonomi siden sist lykkeskyllingen forsvant. Men først over til noen korte nyhetsoppdateringer. Ond Griske er i full gang med jakten på ny styreleder til teleselskapet Telefjon. Griske forteller til Kvaksrevyen at de har flere andidater på blokken, og at de forventer en hurtig andsettelse. Tidligere styreleder Kjell Tering måtte gå av i forrige uke etter andklager om å ha lagt en prompepute på stolen til en av de andre styremedlemmene. Så over til finkultur. Andebyhåpet Toril reiste i dag mot Langbekistan for å synge fletta av publikum i finalen i Melodi And Prix. Toril regnes som en av favorittene av bokmaker Odd Sehn og trendnisse Per Sussenese. Dette betyr at det er store muligheter for at Lorfin Sardin med låten Euphoria må spise hatten sin. Men nå over til krisenyheter. Verdens rikeste and, Skrumark Duck, har mistet lykkeskillingen som var den første mynten han tjente. Skillingen har stor symbolverdi og antas å ha en direkte innvirkning på Skrumark Ducks formue. I en gråtkvalt kommentar sier han at han kommer til å bli nødt til å gå kledd i en tønne innen år 2500 hvis han fortsetter å miste penger i dette tempoet. Nå får jeg en beskjed på øret om at vår utegående reporter har med seg Christian Ringnes for en kommentar. Vi setter over. Ja, Ringnes, hvilke konsekvenser for den europeiske politikken tror du tap av lykkeskillingen kan få nå midt i finanskrisen? Nei, det er klart, dette er ikke småsaker, lykkeskillingen, som jo er nødvendig for å bygge opp formuer, og som kunne vært brukt til å gjenoppbygge Europa. Hvis den nå er forsvunnet, ja, da synes jeg det ser dystert og skummelt ut. Hva tror du resultatet av denne krisen kan bli? Jeg håper jo at mynten kommer til rett igjen, slik at den kan danne fundamentet for den europeiske gjenreisningen. Har du selv noen lykkeskilling eller noe som bringer deg lykke? Ja, jeg har jo vært gift, og da blir jo alle lykkeskillingene brukt opp av ens partner og ens barn. Så jeg har ikke flere lykkeskillinger igjen. Men noe av det siste jeg kjøpte for lykkeskillingen, det var dette skjerfet som jeg går med rundt halsen, så det har jeg alltid på meg når jeg dusjer, når jeg sover og uansett hva jeg gjør. Og det eneste jeg da trenger er jo et glass med god eventyrbrus, og det tar jeg da gjerne og drikker av lykkehornet mitt, hvor man da kan ta av lokket og styrke seg litt når man for eksempel får slike sjokk som at lykkeskillingen til onkel Skrue er forsvunnet. Og dette lykkehornet og lykkeskjerfet har bronget deg mange suksess i finanslivet. Ja, det overgås kun av mine småflasker, som vel kanskje er det som har brakt meg mest lykke her i livet. På telefon fra Thailand har vi også med oss finanskjendis Idar Vollvik, som har følgende å si om disse forferdelige hendelsene. Så det er klart at det er jo flere valuta som er sterkt trua, først og fremst euroen selvfølgelig. På bakgrunn av det her, og at det er veldig alvorlig, det er det ingen tvil om. En norsk krone fra Kong Oscars i 1875, som jeg fikk i hendene når jeg var ca. 9 år, og har alltid hatt den med meg. Når jeg var i Spania, så hadde jeg ikke dykkeskillingen med meg dit. Det var da jeg tapt faktisk over 2 milliarder på kort tid. For eventuelle nye seere er altså dette en ekstra ekstrasending i forbindelse med det som nå blir beskrevet som tidenes frekkeste skillinglapping. Politimester Fix har foreløpig ikke vært tilgjengelig for kommentar, men ryktene sier at en utenlandsk heks eller en lokal forbryterbande står bak. Splitter mine bramseil. Jeg fikk akkurat på kneet at heksen som mistenkes å stå bak har lagd 1000 nye versjoner av lykkeskillingen. Det ryktes også at man kan få tak i disse i nyeste utgave av Donald Duck. Jeg for min del har hørt nok. Jeg stikker. Shalabais. Thank you.